Hva skjer da, people? Det er Samuel her, og velkommen tilbake til Hvem er best? En serie hvor vi i Bombao konkurrerer mot hverandre i forskjellige aktiviteter. I denne episoden har vi tatt turen ned til Ghost Pizza, hvor vi hver for oss skal se hvem som klarer å lage den beste pizzaen. Reglene er enkle. Vi trekker en lapp fra menyen, og den pizzaen vi får er den vi skal lage. Og til slutt kårer kokken en vinner. Boom! Bow! Hola! Hei! Hei, hvor faen er pizza? Hvor er for å finne pizza? Bro, alle de her er pizza, bro. Du, bare for du ikke å se bilder, bro. Bro, det er vi ser bilder, bro. Hva er basilikum, mist? Hæ? Hva er basilikum? Det er en type olje, bro. Han bare olje? Å, herregud. Han bare olje! Italia! Han fikk ikke yes! Yes, yes, yes! Hva fikk du? Hva fikk han? Hva er det huleste er det her? Det er Sifa. Margarita! Yes! Yes! Hva fikk jeg? Parma... Det er prinsen. Her står han. Hei! Koshi! Jeg kommer til å bange den her! Kos deg! Den her? Den smeller! Får vi bytte? Mi chiamo Rosario, faccio pizzaiolo, ho 43 anni, faremo un ottimo lavoro di pizzeria, comunque i ragazzi sono giovani, hanno voglia di fare belle cose. L'impasto è la parte un po' più particolare, che è, diciamo più difficile, più particolare, ecco, più segreta nel fare la pizza. Ognuno di noi ha la sua particolarità. Brente pizza er det ikke livet, ass. Vet du hva? Jeg har ikke tenkt så mye på det, egentlig, ass. Ikke noe bra i det hele tatt. Jeg forventer at alle gutta i hvert fall kan lage mat, ass, nå. Jeg tror det kommer til å bli helvete, ass. Ja, jeg mener at jeg kan lage mat, men du vet, afrikansk og baking, det... Ja! Nå skal dere se skikkelig matlaging. Jeg er flink, ja, jeg er faktisk veldig flink til å lage mat. Voilà. Jeg lager sånn der patei og thai-mat og sånt, bro. Jeg er flink til å lage mat. Jeg er faktisk god til å lage mat. Min største utfordring, det vil... hvordan jeg skal forme deg. Jeg og deier, det går ikke. Jeg tror det er deien, altså. Jeg tror deien kommer til å bli et stort problem. Sifakosi? Bare hør på navnet, bro. Alt er utfordring, bro. Jeg valgte sinnssykt pizza. Jeg fikk den, men den der kom til å være litt krevende å jobbe, så, for den er litt vanskelig, ass. Jeg tror faktisk det må være Kim, ass. Samuel eller prins, ass, faktisk, ja. Jeg tror Samuel, ass. Jeg tror ingen. Jeg kommer til å være den beste i dag av de gutta her, ass. Mist. Jeg kan ikke gjøre dårlig. Det går ikke. Jeg vil si Emma. Han her skulle være lage popcorn. Han brente popcorn, hele leiligheten skrek. Jeg sier bare Emma. Ferdig, han brant popcorn. Jeg tror det blir meg. Jeg tror det blir meg, ja. Ciao! Ciao! Ciao, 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 ciao. Como estai? Como estai? How are you? Oh, yeah, I'm fine. What about you? Just... Come on, lads. Come on, my brother. Oh. Flipping. Cheese. Where up? Du kan ikke prate, eller hva skjer? Han kan ikke prate til oss, eller hva? Prate han til deg? Hvorfor ler du? Hva blir det, Filofi? Bror, jeg måtte avslutte med O. Du vet alle de norske ordene. Italiano, Pizzeliano. Ja, Italiano, Pizzeliano, hva skjer, og bla bla, for at han skulle skjønne. Fortsatt, hva skjer, og? Hva skjer? Let us know. Gabby! Cheers! We like the snow. You know, I have done some research. People do like this. They take it like this. And then they switch it. And then they do like this. Is it good? Yeah, they're good. You put sand on it, yo. Yo,
Come on, lads, guys. Hva er det? Hva er det for noe? Det skal være ekstra, man. Gjorde du det, Laken? Kan du si, see this, man? Du må gi den kjærlighet. Massere den. Vi vil ikke gå dit. Relax, you get me? Emma DJ, hva er det som er DJ på kjusa nå? Hvor er kjevla? Nigger, er det pita? Bare kjevla. Bro, you have a kjevla? This is garbage. Når jeg spurte om hvor er kjevla, sånn, fordi vanligvis når jeg lager pizza hjemme, så bruker jeg alltid kjevla liksom, for å brette den ut. Og så spinne den over ordentlig. Det er derfor jeg sa at han gir meg kjevla. Men det er italienere, de er et av faen de driver med, bror, men de bruker fingre, ass. We don't use fingers. Fersk mozzarella, pesto, burrata, cherry tomater, basilikum, pinjekjerner. Hva er pinjekjerner? What's bad? Hey! Hva skriker han for? Yes! Hey! Aha! Tjus! Ja, ja! Hey! Tjus, takk, tjørne! Finish. Kaputt. Kaputt. Kaputt? Yes. Og kaputt. Ok, Ola, vet du hva? Dette er ubrukelig. Ikke. Ikke. Ikke bra. Bål. No. Just. A new one? Men jeg er veldig tynn in the middle. Veldig tynn. Men du vet ikke, jeg skal få vant til å lage pizzaen for meg, men bare se. Ja, ja, ja. Chef, man! Wow. Come on, man. Negeren har gjort sånn. Det er helt sykt. Dance with it! Skjønte du? Jeg misser plater til vanlig. Det er to som ikke kan norsk. Det her blir... Å, herregud. Miguel, mist du så? Nei, det her blir ikke pizza, altså, bro. Jeg kan ikke brette, ikke sant? Kaputt. Kaputt. Ja. Nytt opp. Ja. Ikke kast! Ikke kast mat! Du har antenner om du har noe inni hodet ditt som sier ikke kast mat. Takk for oss. Heller pakk det sammen og gi det til noen andre. Yes. Til mist, for eksempel. Aha, ja. Ey! En litt grann som du støyer om. Donde esta la margarita? Pasta aquí. Hæ? Hva sa du? Han ble spanjol. Go. One more. Mo. One more. Mo. One more. Mo. Stopp. Stopp. Okay. Pesto. Congolo. Wow. Ratatouille. Ratatouille. Hey! Ratatouille. Ja. Du er klar over at det er fransk? Ja, jeg visste. Ja. Bare ja. Men han kan jo lage mat. Skjønte du? Samuel, jeg har faktisk troa på deg, mann. Ja, også. Bror! Du er favoritten min, så ikke skuff meg. Thank you! Bror, jeg skal ikke skuffe noen. Ikke stress. Men om det smaker hit... Så du har press. Alle tror liksom at du er best. Come on. Men viktig å ta ekstra. Say less. Viktig å ta ekstra. Ja. Stopp. Du må ta mer enn du tror du skal ta. Den. Hjelper deg en kake. Ja. Er det oreokake, eller hva er det her? Marsala tomatosås. Fuck! Carbonara, yeah. We need fersk hvite. First, we need this one. Nei, no, ikke tomat. Ikke? Mozzarella. Tomatosås? Jeg glemte den, eller? Hva glemte du? Ja. Sausen. Åh, han glemte sausen. Nei, jeg tror ikke det. Nei, du skal ikke ha det. Jeg sa dere skulle se skikkelig matlaging, skjønner du? Og dere vet ikke. Man's been in India, med Sid. Han lærte meg all slags mulige teknikker, skjønner du? Åh, mozzarella! Det vispet saget. Ok, tja. Sempre. Agilare. Così, bravo. Nå skjønte jeg. Det er rektangel, vet du. With my hands? Ja. Ok, like this. Aha. So, yes. Very good, you feel the tomato sauce yes. Doing the work, making the hand do the Dere gjør det da, meg med gutta, men vi skal se, bror. Poenget er at det skal smake bra. Ja. Spre det. Som du maler. Picasso. Kanskje. This? Ja. 1, 2, 3, 4. You know, ci segno, ci soco. Basta. Stop. Basta. Si. Stoppo. Si. Nei, men... Ti, rev. Ok. En kniv? Hvis det ikke er noe kost, det svelger hvilket smelter sånn. Han hører ikke alle. Om det ikke er noe kost, velger ikke smelter. Som vi er i Afrika. You feel me?
Chef. Don't help me, don't help me. Nei, hva mener du? Kjeft, bror. Jeg lagt pizzaen selv, bror. Tulling, voksen. Hva har fått med? Hva er det her? Faen, han driver å gi deg alt svaret. Du har gått på YouTube og sånt, Wallah. Wallah, han var på YouTube og søkte på. Jeg var ikke på YouTube. How to make pizza. Wallah, hvor har jeg fått på YouTube? Jeg mener du var klar. Du var klar. Du visste hvordan pizzaen skulle se ut, så du hadde et bilde av pizzaen. Absolutt. Ja, men du mener at jeg var på YouTube en time før? En time før? Hva mener du? Det mener jeg absolutt. False accusations! Nei! Du var på YouTube imens jeg lagde maten. Imens jeg lagde maten! Bror! Hvor var dere? Bare fordi jeg er god. Hvor var dere? Bare fordi jeg kan gjøre sånn her. Ikke sant? Bare fordi jeg kan gjøre sånn her. Ja. Du er så høyre, Bjørn. Ja. Come on, man. Come on. You get me? My guy, er det du eller jeg som lager pizza? Yes. Sorry. I've been doing this. Det smeller. Jeg var ikke i India for ingenting, skjønner du? Pizza er egentlig fra India. Mennesker vet ikke. Det kommer fra den tiden når Siddhartha Gautama var konge. Han lagde den første pizzaen som ble til, og han er grunnleggeren av pizzaen. Yeah, man! Hvordan ser basilikken ut? Ok, cool. My guy! Litt rundt. Ta det litt her. Bror! Det der er gresskar. Men bror, jeg vet hva jeg skal gjøre, bror. Det er gresskar, nede. Bare en halv din gresskar, bror. Basilikum. No. Basilikum er det der, ja. Helt riktig. Basilikum. Det er bare for fint. Det var egentlig curry på pizza før, skjønner du? Men du vet, de italienerne de begynte å remixe den og så videre. Det er derfor mennesker tror at pizza er fra Italia. He's from India. Hvis du ikke gir meg 10 av 10 og sier at pizzaen min smaker godt, vi skal slåss etterpå, du vet ikke. Tar du utenfor etterpå, med en mot en, og du får katten tilbake. This is mine now. Cleaning. Yes. Aha. Wallah, brother! Mashallah, bro. Wallah, stress, bro. Det er for mye. Hva er det her, bro? Busker jeg, hva ser det som? Hva faen, jeg har lagt tos i tillegg, jo. Stol på meg. Putt på ekstra ost. Hey. Bror. Please, why are you watching me? Can you please help me? herregud. Wow. Yes. Okay. Yes. No. What the fuck? Vent. Maken begynte å danse. Wallah, Koran, det gikk ikke bra, ass, bror. Begynte å Harlem Shake og sånt, Wallah. Harlem Shake. No. Let me. Wallah. We go all in, pour in. Yes. Wallah. The guy will love you. Å bruke spaden var grei. Eneste problemet med grei at den var dritlang, men jeg skjønner hvorfor den er dritlang, fordi om jeg putter hele hånda mi inn i ovnen, I will get a black hand. Den er svart fra før, men I will get a black hand outside. You feel me? Det skal være der 10 minutter. 3 minutter, bror. So no grillio. Wow. Hæ? Ratatouille kunne ikke gjort det her, du vet det. Ratatouille lærte fra meg. Det samme hva er det for noe? Bro, bare Gud vet. Det dere ser, det er ikke for dere, skjønner du? Det er mellom meg og Gud. Du må gjøre pizzaen til et mesterverk, you get me? Ja. Det er det sykeste jeg har sett noen gang, altså. Han ville lage en egen spesial, bro. Ja. Special. Vet, samme han special. Han trodde kokken skulle si til han, wow, der, du er geni. What do you do when you wait? You just chill. Å, herregud! Hvem hørte den legge? Det der er ikke engelsk, ass. Du, how long have you been working here? Long time? Long time? You don't like talking. You don't like. So when people talk to you, what do you do? Just ignore.
There she goes, looking like a star, with her body shape like a raquita. There she goes, like a shooting star. Shooting star. Allah Quran, my fucking brother. Lukter på den, det lukter bra. Du må smake før du putter smak kjøttboller. Hey, we love it. We love it. Det her sommer spesiale, Anne. Hva betyr Italien? Jeg hørte du. Sorry. No, Jim. We have to take it out. Take it out. Hva er det? Hvorfor er du så tjukk? Amazing! Wallah, it looks so good, man! Pizza El Fantastico, ready? Wow. Yeah, han sa wow, det vil si jeg gjør en bra jobb, man. Folkens, don't hate on... Hate the game, not the player, man! Charlie's like a melody in my head that I can't give up. Gonna sing it all right, na-na-na-na. Every day is like my heart. Hey! Du har ikke rytme, hva er det der? Come on. Plate. Det har laget det kanskje, hva det var da? Yes. Borofa, han lagde det så ut som skolebolle, bro. Nei, det så ut som calzone, walla. Du, de fra Deli de Luca. Har du sett de fra Deli de Luca? De som gikk på kuben! Walla, ja! Hey! Hey, brutteren, er det tomatsuppe, eller hva er det her? Plate. Jeg har hørt plate. Platano, o. Alt slutter med o på italiensk, bro. Alle ukreative folk, alle. Veldig fantastisk, ja? Wow! Talented, first time ever. Talented, my guy. Bro, det ser som saus, bro. What is this? Vann. Vann? Faen, skal jeg med vann? På pizzaen? Vann? Vann. Han lyver meg om å teste. Oh, yeah. Stopp. Nei, du er en... Grunnen til jeg kastet greia på han, var fordi han, svartingen her, sa til meg, ta mer. Og du vet, noen ganger jeg blir en sau. Jeg går alene. Jeg hører det, jeg bare gjør det, skjønt du. Det sitter fast! Bra bine! Bra bine! De har satt meg opp. Ja? Og etterpå de skal ringe brandbilen på meg. Nei, man. Det her... Bakkanslet! Nei, det brenner, bror. Du er eliminatet, bror. Nei, jeg skal få den ut. Er du syk? Last. The useless. Å, fy faen! Ok! Tofu og herregud! Nei! Gjør en tjeneste for verden, og aldri rør kjøkkenet! Aldri! Stakkars, jeg håper kona di ikke lar han der være alene med barna. Yes! Det er lasagne! Det er lasagne! Ja. Dere putta noe i deg, min samarbeid, folks! Fordi måten, den satt meg som Spiderman, i det greia der, det var ikke vanlig. Bro, jeg har aldri lagt et italiensk pizza, bro. Men jeg spør han, brutteren, om hva skal jeg sette på, skjønte du? Yeah. Før jeg setter på noe. Han her bare, ja, don't talk to me! Yeah. It's my turn! Yeah. My time to shine! Ja, ja. Allah, Koran, men sånn er det når man leker helt alltid. Aha. Ting går til helvete. Aha. Og det er greit. Dere putta noe i deien min. Å, fy faen. Putta noe i deien din, ja. Jeg skjønner hva som foregår her. Sid advarte meg. Han advarte meg at dette skulle skje. Du er kansellert. Kansellert. Du er kansellert. Hallo. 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 No cut. Hva er det for? No cut. Good or bad? Ok, ja. Bad.
midten. No. Ok. Nei, det var ikke dårlig, ass. Nei, det var ikke dårlig. Det var bra, ass. Med os. Wow. Yeah! Bare. Un perfecto. Thank you very much. Yes! Jævlig brinn! Mari fucking brother! Mist. Yeah. M.I.S. to the fucking T. Oh. Nei, det kan! Nei! Men det kan smake. Det kan! Hva er det, bror? Satt ned og puttet egg, var det ikke? Tomme? Ei! Spiser du pizza med egg, da? Du er cancelled. Hva er det jenter sier om dagen? Du er ikk. Ikk og nei, nei. Yeah. Dere som sier ikk, gjerne. What is... I don't know. Ok, la meg fortelle. Pizza med var gul på grunn av egg. Eggblomme. Hæ? Ja. Egg. Det var faktisk egg. Det var derfor den var gul. Ja. Vet du hva han sier? Jeg vet ikke om jeg tør å spise det. Han har ikke spist det! Egg! Han har ikke smaket! Come on, man. Taste! Ikke test. Han bare, nei! Jeg skal ikke ha skolebolle, bror. Å, nei, takk. Nei, det så spa ut, da. Det var ikke dårlig, ass. Ja, det var spa. Det var ikke dårlig. Nei, det er noe politikk, ass. Ja, det var noe å tenke, bro. Ricotta og ost. Ja. Good. Veldig bra. No handshake? Buona. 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 Er bravo. But handshake. Italiano! Italiano! Handshake! Italiano! Italiano! Da minutter. Number one. Two. Three. Man! Ikke? Jau! Nå klassifikker. Jau! Å, fy faen! Jau! Løp fra meg! Katastrofepizza! Å, herregud! Det der, wallah. Fy faen, eks, wallah. Gå hjem! Løp fra meg! Fy faen! Vi satt meg opp! Det er bene. I ragazzi sono divertenti, sono stati bravi. È stata una bella giornata, diversa dalle altre. Se dovessi scegliere, sceglierei Prince e lo farei lavorare qui con me. È stato bravo. Bene, mi sento... Mi sono divertito. È stato bello. A Prince. Prince? Yes. Jeg lagde Italia. Det er faktisk spa. Ikke bli lurt. Sofie Kåsielen. Den så ikke så nær ut. Jeg vet ikke om folk spiste den, men fordi den var god, skjønte. Carbonara eller noe sånt, den heter. And this is why I made it. Come on, man. Wow, margarita pizza. Jeg vet ikke om den blir sånn selv. Den her, første plass. Come on. Bare Gud vet hva det her er. Calzone, spaghetti, maleri. Nas, faktisk ikke. Det gikk bedre, mann. Jeg trodde jeg skulle komme på fjerde plass eller siste plass. På andre plass, I'll take it. Jeg tar det, med kjest. Nei, det tar så all. Nei, faktisk ikke, ass. Fordi jeg trodde bare at jeg skulle bare liksom lage en vanlig pizza med alt der, liksom. Men det gikk, altså. Det var simpelt. Men man strøyk. Om jeg ikke hadde dunket osten, så tror jeg faktisk at jeg hadde vunnet. Det tror jeg, ass. Nei, ass, jeg trodde faktisk at jeg ikke skulle vinne. En gang eller jeg. Jeg hadde troet på Samuel. Jeg tar det tilbake. Han er whack, katastrofe. Så ærlig, jeg lærte ikke noe spesielt, ass. Jeg lagde margarita, liksom. Jeg lærte at man ikke kan stole på mennesker. Man skal aldri... Putte egget først i ovnen. Man skal gjøre etter hvert. Det er det ifølge kokken. At jeg ikke er dårlig på å lage mat. Du vet den greia fra Stranger Things? Den alienen, det er det den ligner på. Tusen takk for at du så på Boombao TV. I dag var vi på Go Pizza. Cheers! Vamos! Shout out Go Pizza. Jeg har ansatt der nå. Det her er du fint, da! Dere finner meg her. Så yeah, det er åpent. Dere finner det på siden deres. Men yeah, come on! Så husk å like, abonner og kommenter hva vi skal gjøre i neste video. Så kjører vi på! We back it! Kans. Wallah, kanselert.